Gratulerer med dagen, alle fotballfans der ute. I dag er det 16. mai. 16. mai er da kjent som nasjonaldagen til fotballen her i Norge, og vi skal feire det med et brak. Altså, vi har Molde. Molde er gode for all del, men Odd er bedre, og det er så veldig mye bedre. Så i dag så regner jeg med at det blir veldig mange som sitter og ser på kampen. Det blir veldig fint vær, og jeg gleder meg som en liten unge gleder seg til julaften. Med andre ord, meg på julaften. Så det eneste jeg trenger å gjøre er å sitte og redigere litt, ta og spise litt mat, kanskje gå ut litt. Nei, vi viskler vekk den siste. See you on the other side, yo. Ok, litt mer status. Her er jeg. Jeg sitter og tar opp en video. Se, der er jeg. Der er jeg på den skjermen der. Og så her er det Futionen. Vet ikke om jeg kommer til å ta med deg på Futionen, men jeg er i hvert fall her. Yes, da var jeg ute på verandaen, og nå skal jeg til min moped, og så skal jeg kjøre ned. Og i dag så har jeg forhåpninger om å møte noen utrolig, utrolig modige karer. De kommer derfra bable, og jeg kommer til å møte dem nå. Hvis dere ikke har hørt om Daniel Simen, så må dere sjekke dem nå. Jeg kommer til å bare bromme ned på denne, møte gutta og rett og slett ta en liten mingle før kampen begynner. Det er faktisk veldig tidlig nå, det er 5, og den begynner ikke før 6, så det her er rett og slett revolusjon. Hvordan Dulle kommer til kampen før kampen begynner, det er jo helt mirakuløst. Da blir det bare splette på den her og bromme ned. Den gromme motoren da, hæ, grom! Ok, unnskyld sveis min nå, men nå ser jeg gutta i fjerne. Nå skal jeg hilse på Daniel og Simen, det blir veldig koselig. Det er da gutta, de er rett og slett dritfete. Det er to gutter som står enorm respekt av. Og jeg er rett og slett målløst, det er veldig, veldig kult at dere driver med det her. Nei, hva spår vi da? Daniel, hva spår du som resultat i da? 2-1 til Odd. 2-1, og Simen kjører på med? 3-1. 3-1, ok, greit. Jeg er i samme område, jeg tror vi holder 0, ja. 2-0. Møtt på en bekjent gutt da, hvem er du? Det er Murjo. Du synes det her er ubehagelig, og jeg digger at du synes det her er ubehagelig. Det er kjendisen Snorre Rød, se på den. La oss med deg stjerne, og da er det ikke stjerne. Er du russ, spør jeg? Ja. Sondre elsker russebokser. Jeg spår 2-0. Jeg spår 2-1 til Molde. På toppen eller under? 2-1 til Molde. Ok, greit. Nei, men det vil jeg også. Jeg tipper nå, 2-0. Det er mitt. Se på Holten. Legg han til på Facebook alle sammen. Oi, shit! Hæ? Nå skal dere bedømme. Har han gingen her bart, eller har han ikke bart? Jeg klarer ikke dette her nå. Jeg har hørt at du kan putte russekort inn her, liksom. Hvis du putter russekort litt her, så kommer du inn. Kan jeg putte russekort? Jeg kan det, vet du. Takk skal du ha. Kommer du joine russen, Sondre? Ned og løp! Had a feeling that couldn't be found. I was tired and getting struck down. I never saw you coming my way. I'm so distracted, infatuated, and now I see you running away. But it's all I know. It's all I know. For en kamp, altså, jeg fikk filmet begge målene, og jeg har tatt mer selfie enn det jeg noen gang har gjort i hele mitt liv. Altså, nå er det mange av dere som kommer bort og sier ifra, liksom, jeg ser på kanalen din og sånt. Det er sykt, ass. Men seier ble det, det er det viktigste. Hvis vi kan få til 500 likes på denne her, så får vi til en ny episode av Futionen i morgen. Hurra for Odd, hurra for 3 poeng, og hurra for alt. Mitt navn er Andulle, ditt navn er Legende, og vi snakkes.